Når man skal gjennomføre Tine fotballskole, så er naturligvis aktiviteten helt sentral. Her er mange faktorer som spiller inn. Gjennomføres den over få timer eller en hel dag? Er det en dag eller en hel uke? Er det få eller er det mange deltakere? Litt avhengig av disse faktorene må man finne en struktur på fotballskolen som gjør at man får god aktivitet. Gjennomføres den som en vanlig trening, eller skal man ha flere perioder med aktivitet gjennom dagen? Skal man dele spillere inn etter alder, eller skal de blandes? Det er mange ting man må tenke gjennom. Et eksempel på gjennomføring av fotballskolen med en lang dag kan være at man velger utvalg av øvelser i en sirkeltreningsvariant, der man bytter øvelser på tid. Øvelsene må være enkle å justere med tanke på antall, og man må kunne gjøre øvelsen lettere eller vanskeligere ut fra alder og modning. Etter lunsj blir det ofte mye dødtid. I denne perioden finnes det mange muligheter. Man kan arrangere konkurranser, ulike aktiviteter eller dra på en utflukt om man har spennende fasiliteter i nærheten. Unngå for mye dødtid. Klassisk avslutter man gjennom dagen med turneringsspill. Det kan være stor sprik i alder og modning, så her må man prøve å legge best mulig til rette for alle som deltar. Lag aktivitetsprogram i god tid. Ikke gjør det mer komplisert enn det trenger å være. Sørg for at instruktørene skjønner de oppgavene de blir satt til, og husk evaluering etter hver dag. Det er ikke uvanlig at man må gjøre små justeringer fra dag til dag. Husk at vi ønsker å gi barna læring i Tine fotballskole, men man lærer ingenting når det er kjedelig. Sørg for at opplegget inneholder masse aktivitet med ball, konkurranser og fotballkamper. Det skal være gøy på Tine fotballskole. På treningsøkta.no finner man mange fine øvelser for barn og ungdom, som man kan bruke på årets Tine fotballskole. Se lenke over. Lykke til med gjennomføring av årets Tine fotballskole.